Inge André Olsen, en gledelig nyhet til alle Stabæk-fans, for vi har signert Ohi Omiyuanfo. Uttalte jeg det riktig, eller? Ja, det tør ikke jeg svare på. Jeg synes du var tøff som våget deg ut på å ta etternavnet. Jeg kaller han Ohi. Ja, vi har signert han. Det blir spennende å se. Fysisk sterk spiller, ganske rask. Skåret masse mål i Obos-ligaen i år, så vi håper at vi skal kunne utvikle han videre i Stabæk. 21 år gammel fra Holmlia. Er det en ny Dio vi henter her nå? Ja, jeg tror ikke vi skal sammenligne noen med Dio. Dio var seg selv, og Ohi skal få være Ohi. Og så skal vi jobbe godt med han og prøve å få ut potensialet hans. Altså, hvis vi klarer å få han til å være aktiv i 90 minutter, score mål og være en trussel for ethvert forsvar i tippeligaen, så er det fort en spiller som kan bli så god at det går an å selge han videre. Men først og fremst er han tenkt å ha en synlig og god rolle i Stabæk og bidra for oss.